Coop Ops åpner sin 50. butikk i dag, og den er på Digerneset. 6500 kvadrat med areal. Mye av det er innetov, og det er mye av det som hviler på dine skuldre. Ja, det er det. Men denne dagen vi gleder oss til utrolig lenge, så nå koser vi oss. Du, jeg ser mye fornøyde sunnmøringer. Det blir et rent sunnmøre, ser du, for du har forsvunnet utrolig med høytrykksspillere ut. Ja, vi har selvt mye høytrykksspillere og robotklippere. Faktisk, og grilla, så kan jeg si at det ikke er sesong, det er alltid sesong. Sommeren er tidlig på Digernes, for ja. Åpningstilbudet er jo rundt her vi står mellom grilla og robotklipper, og det er tidlig. Ja, det er tidlig, men på Sunnmøre så kan det jo skifte fort, så om 3 uker så kan dette være høyaktuelt. Hvor lett er det å orientere seg i den nye butikken her? Nei, det skal være veldig enkelt. Vi har store skilt, vi har god oversikt, ryddig og alt sånt, så her skal det være veldig lett å finne fram for kundene. Og selvfølgelig er vi mange i betjening som kan hjelpe til, så det er bare å spørre hvis man trenger hjelp. Du har kake og kaffe her i dag, men jeg tror ikke det er derfor parkeringsplassen er full. Butikken har vært rimelig full hittil i dag. Overrasket? Nei, egentlig ikke. Folk liker godt nyåpninger og gode tilbud, og det har vi alltid på Opsbygg. Mm. Ja, her er det jo mye spennende her inne, men Opsbygg, du tenker jo mest kanskje på sånt håndverk, byggvare, driller og sånt. Hvor hendig er du på en skala fra 0 til 10? På hva for driller og jeg synes jeg liker verktøy, ja. Så hvis du skal ha med en ny drill, så spør du meg. Så spør jeg deg. Lykke til og gratulerer med dagen. Takk skal du ha.